Vær så god, Åsta. Kjære landsmøte, jeg vil begynne med å gi litt ros til ordstyrerkorpset, som har levert en taleliste med ganske bra kjønnsbalanse, tror jeg, denne gangen. Fire flere kvinner enn menn, så dette lover godt. Og det betyr jo at Venstre klarer å ta i bruk sine egne ressurser i fullt mål, for det har jo vi av og til slitt litt med. Jeg vil dra frem en sak som synes har kanskje vært nevnt litt lite i dag, og det er at det også er fylkestingsvalg som nærmer seg. Og der er det viktig at vi gjør det bra. Og det er fordi at fylkeskommunen har hånd om videregående opplæring, og det er en viktig sak. Vi har nettopp gått gjennom en pandemi. Mange unge har lidd under den. Og nettopp det å gjøre videregående opplæring så god som mulig er veien å gå. Og særlig tenker jeg at det å forbedre lærlingløpet er en viktig oppgave. I dag er det svært variabelt hva lærlinger blir utsatt for av oppfølging og støtte. Og det har konsekvenser. Det er ganske store variasjoner i forhold til hvor mange som klarer å fullføre lærlingløpet. Heldigvis så har vi i landsstyret vedtatt en god uttalelse på hva som kan gjøre situasjonen for lærlinger bedre. Det er blant annet å stille mer krav til oppfølgingen, styrke utdanningskontorene og skape større insentiv hos arbeidsgivere for å ta imot lærlinger. Og så tror jeg også en må se mer på den helhetlige oppfølgingen av lærlinger. Det kan være ganske ulike situasjoner som møter lærlinger ute i bedriftene. Noen får topp oppfølging, andre kan oppleve både mobbing og at de kanskje ikke får den opplæringen og oppfølgingen som skal til for å komme seg gjennom løpet. Og det kan vi i Venstre gjøre noe med. Og så vil jeg jo bare vise til Gamle Sogn og Fjordane, som er jo en viktig del av Vestland, at de har jo over tid hatt mye høyere fullføringsgrad enn andre regioner. Og det er blant annet fordi at den har en mindre byråkratisk tilnærming til det å komme til å få ekstra hjelp. Mange steder så er på en måte hjelpen blir først utløst av på en måte en sånn diagnoseorientert tilnærming. Men det er mye bedre å sette inn hjelpen for tidlig enn å vente til alt er utredet og ferdig. Det er unge folk det snakker om, og tiden går veldig fort. Så, med det vil jeg avslutte. Husk at det er fylkestingsvalg, og husk lærlingene, og husk videregående skole. Vi klarer oss ikke uten en god politikk på dette området. Takk. Takk skal du ha, Åsta. Da er siste inntegnet taler Lena Landsverk-Sande.